I den anledning så vil jeg gjerne nesten be deg, Morten, om å ta av deg din mikrofon, og så bli med en liten tur bort til Sølvguttene, fordi at det viser seg jo at de faktisk alt har begynt å selge bra. Det er ikke bare å ha som selger bra med plater. For om din mik, da. Ja, det kan vi ta med oss bort her til koret, og så får du den, så skal vi foreta en aldri så liten, vi tillater oss dette her, en aldri så liten overrekkelse da. Og det er jo hyggelig at vi kan ha Morten Harket her, som har solgt bra, Torstein Grythe. En applaus, det er altså sølvplaten til... Jeg tenker siden vi hadde en av de der som første... Hva sa du? Det er en bra start, altså. Det er en bra start, da. Bra start inn i de kommersielle rekkene, kan du si. Ja, du har jo aldri vært sølvgutt, men blitt kulgutt. Jeg blir aldri det, altså. Jeg blir, ja. Men dette er veldig hyggelig, og jeg skal bare ta en liten prat med Torstein Grythe, for du har holdt på i veldig mange år med dette. Ja, jeg har holdt på i 48 år nå.